Hallo? Hallo, er det Sol? Ja. Hei, det er Einar fra Studentsamskipnaden. Hei. Du har jo nettopp flyttet inn i studentbolig. Ja. Og så har jeg dessverre litt dårlige nyheter til deg. Ok. Der er det en med særskilte behov som har prioritet og som kommer til å måtte overta den. Men hva vil det si? Det betyr at du må flytte ut innen helgen. Tuller du nå? Nei, dessverre. Ok. Har du noe sted å flytte? Nei, eller Nei. Jeg må flytte hjem igjen da. Det jo flatt tak på det studentbygget der. Ja. Og der har vi dispensasjon, så du kan sette opp et telt på taket der. Hæ? Vi skaffer et telt som rigges oppe på taket, og så kan du bo midlertidig der. Ja, jeg tror jeg heller prøver å få flyttet hjem da. Du må uansett betale for det teltet da. Hæ? Selv om jeg ikke takker ja? Ja, så du har jo en forpliktende avtale med oss, så leien løper jo uansett. Men jeg skjønner, jeg har jo ikke lyst til å bo i et telt når jeg skal studere da. Det jo veldig fint, det blir jo som å ha en penthouse på det taket. Ja. Det settes også opp en sånn hibas, du vet, sånn festivaldo. Ja. Som løftes opp med en kran da. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, ja. Dette jo det du betaler for. Ja, jeg betaler for en leilighet, ikke et telt på taket av en utedo. Dette ligger nedfelt i vedtekten her også, ikke sant? At vi må finne et beste neste alternativ. Ja, hvis jeg velger å ikke flytte opp på taket da, så må jeg flytte hjem. Ja, da, men du må passe på at det holdes i orden opp på taket der da, for det følger jo som en plikt av at du har det teltet Nei. Der. Jo. Så hvis jeg blir for første blir kontrakten min avlyst, og jeg blir kastet ut og har en helg på meg. Nei, du blir ikke kastet ut, du blir flyttet. Og så i tillegg må jeg ha ansvar ja. For et område på tak med telt jeg ikke har tenkt til å bo i, jeg vil og jo betale anbefale leie for det. Det må du må betale leien for det. Ja. Men altså, det jo nydelig utsikt og masse fordeler ved å bo der. Masse fordeler ved å bo i telt. Du kan jo innrede det litt sånn fint med sånne marokkanske puffer og tepper og gjøre med lykter, og det kan jo bli kjempefint. Litt sånn beduinstil med palmer og... Ja, det kan det helt sikkert. Jeg tror ikke på det. Men jeg bare kjenner at jeg har ikke så veldig lyst til å bo i et telt når jeg studerer. Uansett hvor fint det kan bli, jeg har lyst til å bo i min egen leilighet. Ja, det blir jo nesten som å bo i en leilighet. Nei, det blir det jo ikke. Nå skjønner jeg ikke hva du mener. Men skjønner du ikke forskjellen på å bo i en studentleilighet og bo i et telt oppe på taket? Personlig vil jeg valgt teltet på taket. Du ville personlig valgt teltet på taket? Jeg ville valgt det. Kanskje fått lån til en kamel eller noe som kunne gått rundt oppe der. En kamel? Ja, eller noe som ligner. En kamel på taket? Det kunne jo vært gøy. Så kunne man ri den rundt på. Det jo et ganske stort tak. Så kan man jo ha på, ikke sant? Du kan spille musikk høyt. P4 kan stå på der hele dagen. Man hører folk gå fem på og... Nei, fy faen! Fy helvete! Pass. Det er det verste jeg har vært på noen gang! Må du passe språket ditt? Har du en Emilie i nærheten av deg der, eller? Ja, jeg har det! Åja, da kan du jo gjette hvem som har sendt oss en e-post. Herregud! Nå er jeg så forbannet nå. Men du gratulerer med studentboligen din, da. Jo, takk! Herregud! Lykke til med studiene, du. Jo, tusen takk! Ha det! Ha det!